Erik Bodheim, 2-1-serieavgjørende i Bøgsund. Gratulerer. Takk. Den satte langt inn, men det var vel godt? Ja, det var en tøff match. Det er fysisk og sånt, men vi vant fortjent, synes jeg. Straffeskåring på overtid. Fortell om situasjonen. Hva du tenker der? Nei, jeg tenker at det er sånne situasjoner jeg er skapt for. Og jeg digger å kjenne på det rus og nervositet. Men jeg visste jeg ville score, og det er så deilig å kjenne på den følelsen og leve litt. Da. Du var sikker? Ja, det var en kald straffe, for å si sånn. Situasjonen i overtid første omgangen, hvor Rosenborg mener at de skal ha straffe, men så ble 1-1 i stedet for? Ja, det var litt rart, synes jeg, for jeg synes det var en ganske klar straffe, og mistet vi fokus på å klage på dommeren, og da skårte de, så det er lærepenge, men vi må bare lære det. Ja. Derfor var det kanskje ekstra godt med straffeskåringen på overtid nå? Ja, det var skikkelig deilig å kjenne på den følelsen, og det er godt å komme i gang med å score mål igjen, så det har vært en tøff periode med skade. Ja, du ble jo skadet nesten før vi startet i første treningsuka. Kan du fortelle litt om perioden? Nei, det har vært en veldig tøff periode, og det å gå inn i gymmet mens de andre går på banen og koser seg, det har vært en følelse jeg savnet veldig mye. Men sånt er det, skade kommer, og da må bare gjøre det beste ut av det. Hvilken type skade var egentlig? Det var nede i foten, eller? Nede i foten, ja. Hva skjedde? Nei, jeg er litt brudd i beinet, så jeg måtte ha litt pause. På en takling? Nei, det var bare plutselig så smalt det. Men sånn er det. Ja. Men nå er du tilbake serieåpningen for RBK 2. Spalte du en omgang, spalte hele kampen. Hvordan er formen? Nei, den begynner å komme seg, og hvordan ser hvilken spiss han skal bruke. Men hvor langt frem er du unna en A-lagstropplag? Nei, jeg vil prøve å komme meg inn kanskje neste uke. Men i hvert fall om to uker, innen to uker i hvert fall. Jeg må bare komme meg i form og 100% form, men nå har jeg to mål på 2,5 kamp, så det begynner å komme seg. Rørvik, første runde i NM 1. mai, er vel en dato du kan være med på? Ja, jeg håper å spille den kampen. Tusen takk og lykke til. Takk skal du ha.